Hola amigos, her kommer resten av opptagene fra Puerto Morgan. Vi har ikke lagt musikk på, kontentumlydene, alt der. Det er mye vindsus, det er helt typisk det stedet. Kjekt sted, men mye vind. Men det flott der, altså, bare å se. Det här ut för turisterna kom. Morgan i 1940.
Det er den. Si det. Thank you.
fine by. Skal vi ta oss og se den der gamle ubåten en gang til? Og så snakkes vi i morgen. Ha en riktig god dag. Og så ikke glem den der uredigerte kanalen min på YouTube.